Hallo alle sammen, og velkommen hit til Nasjonalbiblioteket og Målstova. Her skulle det ideelt sett vært stappfullt av hoder, men I det minste har jeg tre kloke hoder bak meg her. Det vinduredaktør Maria Horvei og universitetslektor og kritiker Marius Emanuelsen, som har satt seg fore å gi oss Shakespeare komplett. De har allerede vært gjennom Shakespeares komedier, tragedier og lyrikk. Og nå har de også fått med seg forfatter Åge Borch Grevink til å se på Shakespeares historiske spill. Og da gir jeg rett og slett ordet til dem. Let us sit upon the ground and tell the sad stories of the death of kings. Velkommen til Shakespeare Komplett, en samtalerekke I fire deler, der vi gir deg oversikten over hele det kunstneriske virket til herr William Shakespeare. I kveld så tiden kommet til historiespillene, og vi vil dermed gi et dypdykk ned I de blodige intrigene som skjuler seg bak den britiske kongerekken. Velkommen til deg, Åge. Veldig kjekt å ha deg med. Tusen takk. Hvordan kom du til denne delen av Shakespeare historiespill? Egentlig så tror jeg det handler litt om at jeg ikke helt skjønte hvordan ting fungerte I ungdomsskolen, og så ble jeg opptatt av makt. Og disse skuespillene her, de tematiserer jo det på veldig mange måter. Senere så har jeg jo I mange år jobbet I noe som heter Helsingforskomiteen, menneskerettighetsorganisasjon, og fulgt veldig mye med blant annet på utviklingen I Russland da, siste 20 og 30 år egentlig. Og der det veldig mange paralleller egentlig til disse skuespillene og hvordan makten veldig teatralsk da, og fremstilles og projiseres på veldig mange rare måter og en veldig utstrakt bruk av historier da, I fremstillingen av makt. Mer historier enn faktiske valg, kan du ofte si. Med historiespill så snakker vi da om de 10 skuespillene som klassifisert som historiespill I den første folieutgaven av Shakespeares samlet verk fra 1623. Det 10 skuespill I tillegg til Edvard den tredje, som et mer nylig kanonisert skuespill, da Shakespeare skrev I alle fall deler. Og det jo snakk om en samling veldig forskjellige skuespill, men de alle da dramatiseringer av britiske kongers vekst og fall I de 400 årene før Shakespeares egen tid. Og da de har til felles, kan vel si, det at de gir oss en tolking av historie der makten ikke blir fordelt etter et allment gyldig prinsipp. Det mer makt noe som blir tilkjempet, noe som blir vunnet, noe som blir tapt. Og det handler om krig, det handler om alliansebygging, det handler om manipulasjon. Så da vi vel helt innledningsvis og generelt kan si, at Shakespeare gir oss en historie formet av menneske og menneskelige aktører på godt og vondt. Men selve kategorien historiespill, den jo først og fremst noe som redaktøren av folieutgaven gav oss. Både og, fordi at som jeg tror jeg har nevnt tidligere, så det jo slik at dronning Elisabeth, hun oppretter da sin egen trupp, The Queen's Men, i 1583, som skal være en slags goodwill-ambassadører, og mye av det de gjør å reise rundt og faktisk fremstille versjoner av historien I relativt idealiserende lys, tror jeg vi kan si, men ikke bare, men at det en slags propagandafunksjon. Så det finnes veldig mange historiespill fra sånn ganske tidlig, 1580, tidlig 90-tall, og så videre. Mange av de historiespillene til Shakespeare, når de kommer ut I bokform på 1590-tallet, så blir de fremstilt som tragedier. Tragedien om kong Richard den tredje, for eksempel. Og det en av grunnene til at det ikke så mange andre tragedier fra Shakespeare sånn på denne tiden her. Vi snakket om at det var ganske få innledningsvis. Men da, når de setter sammen folioutgaven I 1623, så det redaktørene Hemmings og Condell som grupperer disse historiespillene som histories. Og det de gjør da at de ikke går fram kronologisk i den rekkefølgen de blitt skrevet I, men at de setter det opp fra begynnelse. Du begynner med King John,
som den tidligste kongen Shakespeare skriver om, og så slutter de med Henrik den 8., som jo pappaen til dronning Elisabeth, som det siste stykket vi vet at Shakespeare har jobbet på også, som fra 1613, og et samarbeid med John Fletcher, som har skrevet 2/3 av det, men der selve fødselen til dronning Elisabeth en av de viktige hendelsene. Men det en anomali, altså, som også setter en slags punktum for hele Shakespeares karriere, fordi at vi vet at mens det ble spilt, under titlen All is True i 1613, så brant også The Globe. Mm. Men alle de andre skuespillene fra dronning Elisabeths tid i denne kategorien. Ja. Og da får vi visse konsekvenser for hva vi kan anta, eller måten de henger sammen med sin egen tid på. Mm. Absolutt, og dette her jo tekster som bare, det ikke det at de bare kan fungere under dronning Elisabeth, men de kan bare oppstå under dronning Elisabeth. Og hvis vi tenker da at de begynner som en slags statlig propaganda, så jo det som skjer da på 1590-tallet, at man begynner å skjønne at dronningen kommer ikke til å få barn, dette kommer ikke til å bli et vanlig arvelig monarki, der en sønn tar over etter sin far eller sin mor, men at det blir en annen form for maktovertagelse og regentskifte. Og da blir jo det å iscenesette disse ulike delene av historien, det blir en måte å gå gjennom de måtene dette kan skje på, ikke sant? Hvor vi får hvor det ofte fokuserer på alt annet enn fredelige maktovertagelser. Ja, så da på en måte kan si det at dette skuespill som tematiserer samtidig politikk, altså 1590-talls politikk, gjennom 1400-talls politikk, i en tid da sensuren ellers stod veldig sterkt. Det var jo faktisk ikke lov å snakke høyt om hva som skulle skje når Elisabeth en gang døde. Nei, og det blir jo verre og verre utover i regimet hennes også. Og det siste stykket Shakespeare skriver i denne rekken, det altså Henrik den 5., fra 1599. Etter det så det ikke trygt å skrive historiske skuespill lenger. Ja, så Shakespeare sin omgang med fakta, altså hva så rent faktisk skjedde, den omtrentlig. Bør man kanskje advare om, hvis folk er veldig opptatt av den slags. Så det ikke helt på tur, men det ikke det handler om. De som dør, de dør, og ikke sant, han touchstone stemmer. Men det jo hans forestillinger om hvordan ting kunne ha skjedd. Og vel så mye som historisk spill, som sånn, så det jo da politiske spill. Det handler om makt, som sagt. Mm. Og det jo noe som gjør de så grunnleggende moderne, det jo da at i Shakespeare sin versjon så spiller historien seg ut som en konsekvens av menneskelige handlinger. Det ikke Guds intervensjon, for eksempel. Og det gjør nettopp at i disse stykkene så det en slags pågående undersøkelse, ikke bare av hva makt men også av hva historien, hvilke krefter det som former historien. Jeg vet ikke om du har tenkt mer på det rundt det, Åge. Men det kommer jo veldig tydelig fram hans interesse for menneske i det hele, da. Og på en måte, mens liksom hele kongetitlen skal liksom da være guddommelig sanksjonert, og legitimitet jo sånne spørsmål. Alle disse skuespillene brukes veldig lang tid på ettertavler og den type ting, som skal på en måte forklare liksom en viss konges rett over, ja, Henrik den 5.s rett over Frankrike, for eksempel, eller et eller annet slikt. Så når det kommer til stykket, så er det jo mer den rå makten, og det på en måte samspillet mellom dette legitimitetsbehovet og den rå maktbruken det som gjør det interessant, og mellom der så står alle menneskene på den ene eller på en annen måte. Da. Og det er jo viktig å understreke at dette her jo ikke bare maktkritikk heller på noen måte, fordi at altså det Shakespeares kompani, Lord Chamberlains menn, de opptrådde ofte for dronning Elisabeth, og der det selvsagt grenser for hvor langt du kan gå i en type kritikk av makten. Poenget i mange av disse spillene handler jo om at på en måte når senteret, når kongen, når monarken svak, så det ingen ende på det kaoset som kommer til å følge av det. Sånn at det jo også en maktkritikk av dårlig makt. Da. Men nei, den ikke, det er ikke noe enkel kritikk av makten som sånn, nei. Det det ikke. Nei, nå skal vi prøve å ta styr nå alle stykkene.
og med kommer til å nærme oss de, i den rekkefølge de skrevet. Ja, ikke som i folien. Ikke som i folien, altså. Og dermed, altså, for å se det på Star Wars, da, vi begynner på episode 4. Ja. Ja. Og det finnes... Det finnes en ganske etablert måte å se på historiespillene på, der en deler det opp i sekvenser, der den første sekvensen tematiserer Rosekrigen, og den andre sekvensen tematiserer Henrik den 4. Og Henrik den 5. Det er en viss, et element av konstruksjon over det, for de ble nok ikke skrevet helt som sekvenser, som sådan av Shakespeare. Altså på et eller annet tidspunkt sånn så skjønner man at Shakespeare får en idé, om at dette her kan han jobbe videre med, og at, at han kan knytte det sammen på ulike måter. Men det veldig farlig å gå ut fra at Shakespeare tenkte dette på dag 1. Først skal jeg bruke 10 år på dette, eller 5 år på dette, så skal jeg bruke 5 år på dette, og så jeg ferdig. Den tanken tror jeg aldri har vært der. Men at det har vært en slags sånn kommersiell logikk og en kunstnerisk logikk, det tror jeg absolutt at man kan snakke om. Så då kommer ju då till den så kallade, då börjar med rätt slett med den så kallade Rosekrigssekvensen. Vad är det? Hvor er vi nå, Marius? Då är vi väldigt tidigt faktiskt i Shakespeares karriere. Och det är väl många eller flera som tänker att Henrik den 6:e skuespillene är något av det allra första Shakespeare skriver. Og vi vet også at det er en heidundrende suksess. Så er det jo 3 stykker da, om Henrik den 6., som alle sammen er fra sånn tidlig 1590-tall. Og ikke bare er det episode 4, men disse 3 stykkene om Henrik den 6. Begynner egentlig med det vi tenker på som andre Henrik den 6., og så kommer 3. Henrik den 6., og så blir 1. Henrik den 6. skrevet som en slags prequel til 2. og 3. Men for enkelte skyld så kan vi da etablere at disse 3 skuespillene, Henrik den 6., del 1, 2, 3, de dekker den historiske epoken fra Henrik den 5. sin død i 1422, frem til Henrik den 7. kjent til makten i 1485. Og med det så gir han oss både oppspillet til, og gangen i, og avslutningen av Rosekrigen, som var en mer enn 30 år lang borgerkrig i England, der huset York og huset Lancaster kjemper om retten til den britiske kongetitelen. Og Henrik den 6. del 1 da gir oss da fortellingen om hvordan England taper territorium i Frankrike, og hvordan en veldig, veldig ung og veldig påvirkelig kong Henrik den 6. vært til en brikke i et stadig mer eskalerende maktspill med hoffet. Og så i del 2 så har Henrik blitt myndig. Han har gifta seg, han inntatt trono, men han er fortsatt en veldig svak regent. Han har blitt manipulert rundt alle rundt seg, inkludert, ikke minst, av sin egen kone, dronning Margrethe. Og det ender da med at en av de mektigste adelsmennene med hoffet, hertugen av York, går åpent ut og erklærer sin claim to the throne. Så får en rett og slett Rosekrigen, og alle slagene de blir skildret i del 3. Og det ender med at kong Henrik den 6. blir drept av Richard av York, og Edvard den 4. fra huset York går inn i rollen som konge av England. Ja. Rosekrigen er jo kjent som inspirasjon til George R.R. Martin, som da han skrev Game of Thrones, og da er jo ikke så vanskelig å forstå. Nei, det... hvor skal man begynne der, egentlig? Altså, det mest opplagte ligger jo i hele... fra starten av Game of Thrones, hvor på en måte de to husene som står mot hverandre da, eller kongeslektene, er Stark og Lannister, som jo er York og Lancaster. Det er jo veldig likt. Men da jeg så den... Jeg er ikke noen sånn kjempe Game of Thrones-fan, men var litt klistret av første sesongene, det var jeg. Og en av de tingene jeg synes var veldig interessant med den sånn tv-serien, hvordan den på en måte altså forholdt seg til publikum,
var at den brøt med den liksom sånn sentrale, mest sentrale da, av alle sånne tv-seriekonvensjonene, som slik at at publikum de kommer for konseptet, men så blir de sittende foran tv på grunn av karakterene. Og slik så det at du kan føle at på en måte alle tv-serier etter hvert begynner å ligne på hverandre, handler jo med dette her, at det blir sånn karakterbasert. Mens i Game of Thrones i første sesongen så jo da protagonisten, altså den skikkelsen vi ser mest til, det jo en av Ned Stark heter han da, en av lederne fra det noble, men litt ville nord. Litt engelsk kanskje. Og han blir ganske sånn brutalt hugget hodet helt på slutten, så da skjønner vi at den kontrakten med at på en måte at dette skal sitte her for karakterene, den gjelder ikke her. Her det historien med stor H. Og det jo liksom noe av det samme i disse ti skuespillene her, at når du leser dem og i sammenheng så får du en eller annen sånn stor og episk og ganske sånn overveldende følelse av historie som utspiller seg. På tross av disse skikkelsene dominerer enkelte stykker, så det en større kraft som på en måte driver gjennom hele da. Så det tenker jeg noe George Martin var ganske bevisst på da han jobbet med sine ting. På rent konkret i Henrik de sjette stykkene også, så det jo da vi i senere stykket får en mye mer vektlegging av den enkelte kongens vekst og fall. Så i Henrik den sjette så jo ikke kongen så viktig egentlig. Nei, og det faktisk, så jeg leste jo disse stykkene for mange år siden, men ikke i kronologisk rekkefølge, og har alltid slitt med å liksom få hodet og hale på dem og klare å skille hvem var hvem og alt dette her. Men så leser jeg dem jo om igjen da, som sånn oppkjøring til dette her, og det som slo meg var jo at jeg synes det fungerte mye bedre etter at jeg hadde sett x antall HBO-sesonger, og kanskje særlig Game of Thrones. Fordi at da la jeg merke til at hver akt i særlig andre og tredje Henrik den sjette, som de som er skrevet først, de bygget opp som episoder som handler om, det en hendelse som står sentralt, men så det en større storyline som ruller og går, og du vet ikke helt hvor vi kommer til å ende opp, eller hvem vi kommer til å komme innom underveis. Så det en slags sånn tv-sesong-måte å skrive et forløp på, som Shakespeare bryter med allerede, tror jeg, med Rikard den tredje, som jo springer rett ut av dette her, fordi at der det nettopp. Det personen, Rikard den tredje, som står i sentrum. Mens Henrik den sjette jo en ganske svak konge, som vi har vært innom. Han interessant nettopp fordi at han vil helst ikke være konge. Og det tenker jeg noe av det som veldig fascinerende med denne tidlige tredeleren. Det er at vi begynner etter gullalderen. Og gullalderen, det Henrik den femte, som har vært og erobret Frankrike, og vender hjem med fransk kone og så videre, og så det høydepunktet, og så begynner vi når alt begynner å falle fra hverandre. Og det jo et ganske fascinerende konsept, som jeg tror sikkert fungerte strålende, men det var også på et tidspunkt før man hadde fått disse klassiske Shakespeare-tragediene, som dreier seg om en eneste person. Mm. Dette var jo veldig, veldig populære stykker i seg samtidig, så på da nivået så fungerte det helt åpenbart. Det et ganske interessant persongalleri da. Det jo, som du var inne på, det mange interessante kvinner for eksempel. Ja, dette er jo Jeanne d'Arc dukker jo for eksempel opp i del 1 demonisk heks. Som en demonisk heks. Men det som jo interessant er at historiespillene ikke kjent for, det ikke her de beste kvinnerollene ligger, men kanskje den beste kvinnerollen som det er dronning Margrethe, eller Queen Margaret. Og hun faktisk den eneste skikkelse med i alle, både av de tre Henrik den sjette stykkene, og Rikard den tredje, som kjenner direkte etterpå. Og hun har ikke den samme sånn kompleksiteten som de beste Shakespeare-rollene har. Hun ganske ond, men hun veldig, veldig morsom. Eller sånn, hun en veldig fascinerende figur. Hun har masse makt, hun får mye plass, hun har masse snakketid. Og hun er mye mer agens og handlekraft enn da... Hun ikke ond, men det bare det at altså, alt denne krisen utløses jo ved at den unge Henrik den sjette bestemmer seg for å gifte seg med Margrethe, uten medgift, og gir samtidig fra seg masse land i Frankrike. Og så har hun da et forhold til en annen mann som egentlig vil ha henne for seg selv, Suffolk, som dukker opp, men han dør... Og hun forblir, og da Henrik prøver å gi fra seg makten mer, så det hun som griper inn.
Ja, hun ganske ondt I en scene da hun fikk livet av hertugen av York samtidig som hun og når han hun forteller at sønnen hans drept ja. Og for å tørke tårene så gir hun en handduk dyppet i sønnens blod og da det liker vi ja. Det jo veldig Game of Thrones for å si det slik men jeg tenker jo også at hennes ondskap veldig mye en konsekvens av nettopp monarkens svakhet egentlig at han så tafatt setter alle de andre tingene I spill fordi det der på en måte hele intrigene rundt det tomrommet I midten settes I sving av ham. Og jeg synes også han en veldig interessant skikkelse, selv om han får veldig mye mindre... Altså dette med å ha svake hovedroller, det jo flere av disse historiestykkene, og mange av de andre Shakespeare-stykkene selvsagt også, som har det. Men det som litt sånn trist for Henrik den sjettes del, da, at han får liksom mindre å meske seg med sin egen svakhet enn en del av de andre. Han har ikke så mye å spille på der. Men han interessant I det at han... liksom selve skikkelsen en form for sånn kritikk av religiøsitet også, da, tenker jeg, ikke sant? Han, kona sier jo til ham at hun trodde han skulle være lik denne Suffolk, hennes elsker, in proportion, eller litt sånn innuendo, men han vil bare be, sier hun. Så han på en måte, alt som litt sånn utfordrende, da går han og begynner å be. Han begynner også å gråte. Ja, nettopp. Det tar seg dårlig ut. Og så sier han sånne fatale ting, når du virkelig vet at du I trøbbel, han sier sånn «Blessed be the peacemakers», sier han. Og da skjønner jeg, nei, nå kommer det bare til å bli slakting, feide og krig heretter. Han vil jo ikke være konge, han skulle bare ønske at han kunne slippe å være konge uten å måtte bli drept. Men Henrik Kjette, han er en følsom og sart sjel, som ikke vil bli konge, men I neste skuespill, Rikard den tredje, då möter med hans raka motsättning. Det är en haraus som ger allt han kan för att bli konge. För på slutet av Henrik den sjätte skuespelet det som sker är ju alltså då att Henrik den sjätte blir drept av Rickard av York, broren till den näste kungen. Edvard. Ja, Edvard. Men Rickard han har ju tänkt att stoppa där och han är titelfiguren I det näste stycke som är strukturerat mer som en tragedi alltså det är Rickard den tredjes växt och fall. Och ja här börjar nog på något sätt Shakespeare verkligen komma in I det här grepet om den komplexa fascinerande enkelt personen. Absolut och något av det som är lite ganske interessant sånn teaterhistorisk eller forfatterskapshistorisk jo at de tre første eller de tre Henrik den sjette stykkene regner man med at samarbeidsprodukter der det flere dramatikere som har gått sammen og jobbet fram dette her mens Rikard den tredje fullblods Shakespeare og her får vi altså fra første scene så det Rikard som kommer fram og snakker til oss og snakker med publikum og sier, her jeg, dette min plan. Det jo det som gjør også skuespillet så interessant, tenker jeg, sånn dramatisk da, at han hele tiden, han har et public face, et offentlig ansikt liksom, I selve skuespillet, og så har han hele tiden disse der sidereplikkene direkte til deg liksom, hvor han forteller om det egentlige motivene. Og det jo også så utrolig genialt grep, for du får jo da på en måte, du blir trukket til han, når han på den måten, og får en viss sympati med da den mest liksom... nedrige skikkelsen I litteraturhistorien omtrent. Jo, men det akkurat det. Det skapes en allianse mellom publikum og Rikard. Han jo en heslig figur på mange måter, som bare opptatt av seg selv og spiller spillet, og en sånn skikkelig Machiavelli. Så stygg at hunden bjeffer når han går forbi. Stygg at hunden bjeffer når han går forbi, og I stand til å bortforklare sin egen ondskap ved å vise til sin misformede kropp, og så videre. Men det at han lager en allianse til publikum, samtidig som han ikke aldri viser sitt sanne ansikt for noen andre I stykket, gjør også at altså det en sånn dobbelthet som ligger I dette uttrykket hypocrite, ikke sant? Hykler. Det kommer egentlig fra gresk, betyr skuespiller. Så han den fødte skuespiller, og da kommer det inn en sånn der metateatral bevissthet hos, I Shakespeare, som aldri egentlig forlater
Det synes jeg kjempeinteressant, og det jo en sånn parallell nok en gang til, tilbake til jobben min, og i sånn postsovjetisk politikk, så det jo på et tidspunkt hvor han på en måte sitter med bønneboken, liksom, og på en måte, nei, nei, jeg vil ikke bli kongen deres, jeg, det blir alt for mye for meg, og på en måte da regisserer på en veldig sånn... Det jo straight up Putin, ja. Ja, eller det, husker, det minnet meg om han der turkmenske presidenten som ble kalt Turkmenbashi, turkmenernes far, for da var det slik at parlamentet de stemte for at han skulle være president for livstid, og han sa nei, nei, men tredje gangen de stemte for at han måtte være det, da måtte han gi seg, for i grunnloven står det at tre ganger så du bundet, så da ble han det. Ser du noe av, altså Rick-André har jo den her helt klassiske tragediestrukturen, det hans vekst, der han rydder alle av banen og inkluderer sin egen bror og blir konge. Men etter at han blir konge, så går det ganske raskt ned igjen. Ja. Men han som du sier, han jo en av de på en måte, minst sympatiske karakterene til Shakespeare, som jeg likevel får den her fascinasjonen, for han så sabla interessant. Det jo han som den soleklart mest interessante karakteren. Ja, det vi føler jo at verden hyklersk, ikke han, ja. Ikke siden han snakker med oss. Det jo, hvis du kan trekke fram en scene, så det jo ganske tidlig stykke, da han har lagt for dagen sin onde natur. For oss. For oss, og så møter han en viss Lady Anne, som enko etter... Warwick. Som han har drept. Tredje Henrik den sjette. Så han møter, og han har ikke bare drept mannen hennes, men han har også drept svigerfaren hennes, som Henrik den sjette. Og hun går i sørgekled for disse mennene som hun har tapt. Og så møter hun Rikard, som hun selvsagt forakter, for hun vet at han har drept han, og han nekter ikke før at han har drept begge disse mennene. Og likevel så i løpet av den her back and forthen de har med hverandre, så greier Rikard den tredje, eller fortsatt bare Rikard, og overtaler Lady Anne til at hun skal gifte seg med han. Ja. Og hvordan skal verden han greier da? Jo, det jo nettopp for at dette en mann som eneste han har å stole på her i verden, det sitt eget snakketøy, det sin egen evne til å manøvrere seg mellom mennesker. Det minner meg om en sånn der David Foster Wallace-novelle som heter The Asset, hvor det en fyr som forteller en annen fyr hvor vellykket han til å sjekke damer, fordi han har en sånn en arm som helt deformert, som en liten finne, og når han begynner å snakke om den, eller vise den fram, eller får noen til å ta på den, så har han dem i sin hule hånd, liksom. Så det er jo samme greie her. Men jeg bare tenkte å gå litt tilbake, fordi... veldig imponerende altså denne oppsjekkingen ved liksom båren til den døde ektemannen er jo det en helt fantastisk scene. Men noe av dette de kvinnesynet i de første rosekrigige skuespillene er jo litt snurrige. Slik det jo litt med altså Joan of Arc jo bare en hykler og en hore egentlig. Later som en Madonna selvsagt en hore. Og det jo litt det samme greia som med denne Anne da, ikke sant? Hun står der så from og så fin, men så lar hun seg bare gå rett i armene på mannens morder. Det ikke en veldig interessant rolle å spille, for etter denne scenen så forsvinner hun. Altså, hun forsvinner ut, men altså, jeg tenker... Hun har jo en interessant ting hvor hun sier at hun blir offer for sin egen forbannelse, for hun står jo og forbanner ikke bare mannens morder, men også den kvinne som måtte gifte seg med dette monsteret, og ja, så ble det meg selv. Jeg tenker at det to litt forskjellige skikkelser likevel, fordi at det interessante med Jeanne d'Arc jo at hun ligner veldig på Marlowes Dr. Faustus, fordi at hun har inngått en slags pakt med djevelen, som gir henne da nærmest ubegrenset makt og evne til å vinne over sine fiender, helt fram til det øyeblikket da det over, og da går hun rundt på slagmarken og sier «Ånder, kommer dere og hjelper meg?» og så bare står de der, så sier de. Mens Anne, hun mer en figur for publikum, tenker jeg. Mm. Det som skjer med henne det som skjer med oss. Ja, vi ser han der jævlen, vi vet akkurat hvem han og vi klarer ikke å la være å gi. Nei, han litt umotståelig. På slutten av Rikard III, Rikard III blir jo velta. Det en tragedie, for sant. Ja, og den som kommer inn, det Richmond. Som blir Henrik den 7. Han blir Henrik den 7, altså dronning Elisabeth sin bestefar. Og han har tatt makten, og på den måten så kan du si sånn, alt dette har ført fram til at nå Tudorene endelig på makten. Sånn kan du si det, eller sånn kan en se på det. Samtidig, så da Shakespeare til nå har vist oss, jo et ganske tilfeldig maktspill, da balansen har vippet i den ene og den andre retningen, og til slutt så sto det mer eller mindre tilfeldig en Tudor med makten, og han heller ikke,
Han Nei, altså, en complete blank space. Han, ja, altså, vi snakket om det på forhånd, og du sa han prototypen på Brandon Stark, den som går seirende ut av, av Game of Thrones, og som ingen interessert i det hele tatt. Men nå må vi faktisk komme oss videre. Vi skal vi nærme oss da som mange ser på, på måte, som hovedverken innenfor historiesjangeren, nemlig Henrik den fjerde og femte stykkene. Men vi skal nett innom to litt mindre kjente stykker først, nemlig Edvard den tredje, som ble skrevet i 1590 og 93, og ganske nylig ble godtatt som dette er jo et litt interessant, for det ikke nå kommer det stadig renne noen sånne mulige kandidater til Shakespeare-kanon, men Edvard den tredje har altså vært med oss nå i cirka 20 år, og det vel ingen som egentlig elsker det stykket, men vi vet at Shakespeare har skrevet en del av det via sånne vitenskapelige utregninger og sånne ting. Men det stykket egentlig kanskje mest interessant, det ikke så veldig bra, bare så det jeg har sagt, men det kanskje mest interessant fordi at Edvard den tredje er jo den som på en måte det barna hans som setter i gang rosekrigene. Så it fills out a blank på en måte. Han da sønn av Edvard den annen som den homofile svake kongen som Marlowe skriver om. Og så forsøker han da å dra til krig i Frankrike og sånn. Men det sånn, det ikke noe godt stykke, men han en veldig sånn ambivalent karakter, han forsøker å forføre en gift kvinne, når sønnen holder på å dø på slagmarken, så sier han bare, nei, vi skal ikke hjelpe ham, nå har han muligheten til å vise hva han verdt. Og så kommer de liksom tre ganger, han holder på å dø, så sier han, jeg har flere sønner, og dette den beste måten å dø på, sier han. Så, men, mer Stalin enn Putin, eller det egentlig? Ja, mer Stalin enn Putin, kanskje. Men det ikke et veldig interessant stykke, altså. Det det ikke. Men mens King John, kong Johan, faktisk viser en slags overgang til noe annet igjen, tenker jeg. Dette vi altså langt før rosekrigene, så det ingen forbindelse der, og det finnes også et annet stykke fra omtrent 1589, skrevet av George Peel, som har omtrent akkurat den samme historien. Men det vi ser i kong Johan, som altså handler om at kong Johan opplever at hans legitimitet er truet, fordi det finnes en annen arving, lille Arthur, en gutt, som har et sterkere krav på tronen enn ham, bestemmer han seg da for å ta livet av sin unge rival, og det sånn, hvis du har et barn i Shakespeare, så kommer det til å dø ganske fort, det kommer til å gjøre vondt. Men det fine med kong Johan er at det noen veldig sterke scener der. Først når han der lille Arthur blir stjålet og satt i fengselet, så er det moren han som har en sånn utrolig rørende sånn sorgscene. En av få liksom, sterke mødre i Shakespeare's historie. Absolutt. Det er jo all about far og sønn, men akkurat mor i kong Johan har en... Ja. Og han som får i oppdrag å drepe ham, han klarer ikke å gjøre det. Det noen sånn veldig sånn intense scener der vi eller det hvertfall jeg opplever at det noe som holder på å skje i Shakespeare, og det det at han blir mer opptatt av de episodene av det som skjer mellom folk, enn av historien med stor H. Og i Kong Johan også, så det sånn, der kan du virkelig ikke peke på noe historisk forsyn eller noe sånt. Der det ingen legitimitet og bare forsøk på å posisjonere seg, og ingen som egentlig klarer å leve opp til sitt beste selv, kan du si. Det er vel et stykke som har bedre titel på norsk enn engelsk, eller? Altså Johan uten land. Johan uten land, ja. Nå kommer vi etter det som blir, som sagt, ja, det blir gjerne betonet som høydepunktet. Gullrekka. Ja, gullrekka innenfor historiespill. Det altså de fire spillene som gir oss overgangen fra Rikard den andre til Rikard den fjerde og over til Henrik. Beklager, Rikard den andre, Henrik den fjerde og Henrik den femte, som altså historisk før Henrik den sjette. Det en slags prequel til Henrik den sjette spillene som Shakespeare startet karrieren med. Ja. Noe av det som også veldig fascinerende i Kong Johan, for å ta det, det at nettopp den scenen hvor Kong Johan får vite, eller har sendt bud for å drepe denne lille Arthur, og så vender da adelsmennene seg mot ham samtidig, og så forsøker han å fraskrive seg ansvaret, og så viser det seg at Arthur fortsatt lever, og så blir han veldig sånn, ja, men jeg, der kan dere se, jeg mente ikke noe vondt, og så faller lille Arthur ned og dør, og sånne ting. Det en scene som veldig lett å lese opp mot noe som faktisk tilhørte Elisabethanernes nære fortid, som var at dronning Elisabeth jo hugget hodet av Mary
Queen of Scots, som fordi hun hadde konspirert mot henne. Det veldig sånn tette bånd mellom historie og samtid der også. Den, Rikard II. Ja, den såkalte Henriaden altså. Ja. Der begynner med Rikard II. Det et skuespill fra rundt 1595. Omtrent samme tid som Shakespeare skriver Romeo og Julie, En midtsommer natts drøm. Det virkelig Shakespeare i god form. Og det som at Rikard II det også strukturert som en tragedie som følger titelkarakterens vekst og fall. Og Rikard II en rettmessig konge av England, men han også en konge som neglisjerer det politiske spillet og nødvendigheten av å bygge allianser, nødvendigheten av å være på god fot både med folk i hoffet og med folket. Så det som skjer at han mister gradvis grepet om kongemakten. Kan bare skyte inn før jeg gir ordet til Åge, at det veldig tydelig i begynnelsen, første scenen i Rikard II, der det altså en konflikt mellom, det Mowbray? Ja, Mowbray og Bolingbroke. Da vår venn Bolingbroke, som senere blir Henrik den fjerde. Og når du kommer inn i det stykket og ser det, så det umulig å finne ut hva den konflikten egentlig dreier seg om. Hvem som har gjort hva, hvem som beskylder hva, hvem for hva, hvem som har rett, hvem som har feil. Og så bryter da Rikard den annen helt sånn tilfeldig nærmest inn. I was not born to sue, but to command. Nemlig, han bare avbryter den duellen som de skal ha, og så sier han at ok, du Mowbray, du blir forvist for alltid, du Bolingbroke, du blir forvist for noen år. Og det fullstendig vilkårlig. Men enda mer vilkårlig. Først sier han 10 år, og ja. Så han går plutselig ombestemmer. Nei, 6 år. Han begynner å forhandle. Ja. Og da fremstår han også som en veldig sånn svak hersker, fordi at skal du være vilkårlig, så må du være absolutt. Det er jo her blir handlingen i stykket blir lagt, med at Rikard II forviser Henrik han forviser Henrik Bolingbroke. Ja. I tillegg så tek han, etter at faren til Henrik Bolingbroke, John Gaunt, dør, så tek Rikard II landet hans. Han tek farsarven til Henrik Bolingbroke. Fordi han vil gå til krig. Fordi han vil gå til krig mot Irland. Og da får Henrik Bolingbroke en unnskyldning til å komme tilbake til England. Og sakte men sikkert så bygger han seg opp støtte. Og sakte men sikkert, det litt uklart hvorleis, så blir det et slags krav om at han skal bli konge. Så moralen gå ikke til krig mot Irland, egentlig. Ja, ikke sant. Ja. Det var jo det de holdt på med på akkurat den tiden. Ja, de gjorde jo det, faktisk. Det gikk ikke så bra. Ja, nei, det gikk også skikkelig dårlig. Ja. Rikard II er jo også en av Shakespeares virkelig mest minneverdige karakterer. Ja, ja det, jeg synes det er kanskje av alle de stykkene her, så var det det som jeg synes var sånn morsomst å lese igjen, egentlig, og som har mer. Og det er jo kanskje litt, her igjen så det jo denne svake monarken, svake kongeskikkelsen. Men det jeg tenker på, liksom, jeg tenker på det, han som skikkelse, det er at også dette her er sånn oppdagelsestiden, altså Amerikas oppdagelse og koloniene og vitenskapen første tid og så videre, men det som på en måte, ja, det er kanskje litt sånn klisjé å si, men Shakespeare er veldig mye en sånn oppdager av det indre. Og da synes jeg denne Richard den andre er jo på en måte en sånn proto-Hamlet, da, en før-Hamlet, egentlig. Hamlet sier jo det der, I could be bounded in a nutshell and count myself king of infinite space, ikke sant? Altså, og der er det på en måte, dette her, det indre livet er liksom. Og en lignende scene er på slutten her, hvor Richard sitter i en eller annen dungeon i et... Spoiler alert! Ja, sorry. Men da har han en samtale med seg selv, der hele hans indre liksom, verden kommer frem, og du ser at han er på en måte fremdeles da, king of infinite space, altså det indre. Så som skikkelse så tenker jeg liksom... et moderne menneske da, og at det virkelig er liksom, her er det. Jeg tror du har helt rett, jeg tror det er her mye av det moderne selve oppstår, og at det er den dreiningen i Shakespeares forfatterskap der også, at den ytre historien, den er ikke så viktig lenger. Der ser du jo veldig, hvis du sammenligner han og Henrik den sjette, så ser du en stor endring som har skjedd. Og det som er fascinerende med Rikard den annen, er at han er jo ikke noen veldig interessant type i seg selv, men han blir interessant for seg selv.
Og det skjer i det øyeblikket han mister makten, og han ikke lenger kan støtte seg til den offisielle, det offisielle selve som han har vært vant til å ha, og som på en måte den bekreftelsen han har fått. Når den bekreftelsen faller bort, så begynner han å stille spørsmålet, men hvem jeg egentlig? Ja. Og det gjør jo da at han blir en mer og mer fascinerende figur etter hvert som han mister makt. Yes. For det som skjer jo at han blir erstattet av Henrik Bullingbrook, og Henrik Bullingbrook går inn, og det litt uklart nesten, det Richard den andre, det Richard som frivillig gir fra seg makten, eller det Henrik som tek makten? Og du kan egentlig spille det stykket litt begge veier. Mm. Men uansett så det at Henrik Bullingbrook, han jo en ganske kjedelig type. Han er sterk, han har makt, men det Henrik, nei, det Richard som blir poeten, og som blir filosofen, og så gir oss noen av de mest fantastiske egnetalene i hele Shakespeares virke, egentlig. Mm. Og rundt dette her, og rundt dette her to personene, så jo kjernespørsmålet, det riktig å avsette en monark? Hva kan legitimere, og hvor tid har en konge selv tatt fra seg retten til å regjere? Ja, og det et veldig betent politisk spørsmål på den tiden, og det bare før vi går videre til Henrik den fjerde stykket, så kan vi bare nevne det da, at dette stykket har jo en sånn historisk nedslag, fordi at det var jo veldig populært blant tilhengerne til jarlen av Essex, som nettopp kom tilbake da fra krigen i Irland, og ikke hadde fått det til noe særlig, og forsøkte å iscenesette et slags opprør mot dronning Elisabeth, der han skulle ta makten, og for å på en måte oppbildne tilhørerne sine, så leide de da The Globe og Shakespeares kompani, og fikk dem til å sette opp Richard den annen. Og dette var ganske betent, fordi at i 1599 så hadde det kommet en historisk framstilling av akkurat de samme hendelsene, som hadde blitt forbudt faktisk, mye fordi at den hadde en tilegnelse til Essex. Men Shakespeare slipper unna da. Det som skjer at dagen etter denne forestillingen så faller hele dette opprøret fra hverandre. Essex blir satt i fengsel og etter hvert halshugget i jarlen av Southampton som Shakespeare dedikerer disse tidlige langdiktene sine til blir satt i fengsel. Fordi det var en mulig kjæreste elsker av Shakespeare også. En nær forbindelse, ikke sant? Han da Essex høyre hånd, men han blir ikke dømt til døden. Så det vi ser er at mot slutten her så dette spørsmålet om en hersker som mister makten, og selv om dette stykket ikke egentlig opptatt av først og fremst, det riktig eller ikke, men det blir mer opptatt av hvordan Richard opplever dette her, men det brennbare ting sånn mot slutten av 1590-tallet. Bare si sånn helt kort da, dette her jo altså det usurpation, altså det tronrane fra Richard jo på en måte den opprinnelige synd som driver alle, hvis du leser dem kronologisk da. Det jo på en måte hele der, og da det liksom først på slutten med Henrik den syvende og hans giftemål med en York-prinsesse eller York-adelsdame, som på en måte den liksom endelige, den på en måte liksom komedieaktige, gode slutten da, på noe vis, liksom. Men som ikke blir det. Men som ikke blir det, selvsagt. Men jeg tenker jo at her det på en måte noe, fordi Shakespeare har jo stor interesse også for romersk historie, og den starter jo egentlig med brodermordet, ikke sant? Altså Romulus dreper Remus i det han kommer inn. Og romerne sa hele tiden at dette en forbannelse over oss, og dette gjentar seg gjennom hele vår historie. Og det noe liksom sånn paralleller da, som Shakespeare forsøker å, fra romersk historie inn i hans liksom engelske historiesyn, som han forsøker å putte, og som har også noe å gjøre med utviklingen av en engelsk sånn imperie-selvfølelse. Ja, og Henrik sin tilraning av trono for Richard kaster jo lange skygge inn i de neste spillene, som Henrik den fjerde del 1 og del 2, og Henrik den femte, som kommer etterpå. Og disse tre spillene, de skrevne mellom 1596 og 1599, og de kretser jo faktisk ikke så mye om rundt Henrik den fjerde, det kretser mye mer om konsekvensene av at Henrik trono på litt shady grunnlag. Ja, og det siste han sier da i Richard II jeg skal dra til Jerusalem for å bøte for min synd. Ja. Og så i Henrik den fjerde stykkene, så sier han
Det funker ikke. Han sier veldig sånn her, jeg skulle egentlig reste til Jerusalem, men her jeg har masse opprør I mitt eget rike. Ja. Jerusalem må bare vente. For det som skjer at skulle vært I kirken, men det måtte ja. Måtte, ja. Henrik Bullenbrook, han altså da blitt kong Henrik den fjerde. Uro, truge. På alle horisonter. Ja. Det ulmende misnøye blant hans tidligere allierte, og da flammer da opp til et fullblods opprør, som leie an av den Hotspur. Hotspur. Den heite sporen Percy. Hotspur. Yes. Og samtidig så har du da kongen sin egen son, prins Hal. Han mest opptatt av å leve livets glade dager I Londons gater, som en ung spiller, sammen med kanskje en av livets gladeste gutter. Ja, for livets glade gutter går solen aldri ned. Sir John Falstaff. Nemlig. Dette her jo, dette kan vi si at det Shakespeares mest elsket figur? Ja, det kan vi si. Han stikker jo av med hele stykket, og det jo noe av det som på en måte forberedt litt grann I King John, som vi snakket om, og I den vendingen inn I Richard den andre, at disse karakterene blir på en måte større enn den historien de spiller, og ingen større, bokstavelig talt, enn John Falstaff, som fryktelig stor. Han jo nærmest ikke en karakter, men det et slags prinsipp. Ja, han et slags prinsipp, ja. Han analystprinsippet. Du må introdusere han for deg som ikke har han helt present. Det kan jeg gjøre. Altså, Falstaff I utgangspunktet ikke en historisk skikkelse. I den første versjonen av dette stykket, så ble han kalt John Oldcastle, etter en historisk skikkelse som fantes, men han hadde da etterkommere som gikk hardt ut og krevde et navneskifte. Så da finner Shakespeare opp denne figuren som John Falstaff. Og Falstaff da en gammel, feit og fryktelig morsom skurk, som mest opptatt av å nyte livet og ta for seg av alt livet har å by på. Og han blir da en slags mentor for da denne unge prins Hal, en alternativ farsskikkelse, kan du si, som et slags kaoselement. Og som gjør at da Hal tilsynelatende ikke kan brukes til noe, for han bare sammen med Falstaff, som vi godt kan se på som en slags sånn, skyggebilde av denne kongen, som egentlig illegitim, ikke sant? Mm. Men det Falstaff ikke vet, men kanskje aner, jo at prins Hal bare bruker ham. Fordi at han, det sier han tydelig tidlig I første Henrik den fjerde stykke, han iscenesetter seg selv rent teatralt, og I så måte så han en direkte etterkommer av Richard den tredje, for å si det sånn. Han iscenesetter seg selv som den fortapte sønn. Den fortapte sønn som forlater farsarven sin, går ut I verden, sløser med den, og så har han tenkt å gjøre en omvendelse og komme tilbake og ta makten og heve seg over dette her. Fordi det da vil det få så mye mer kraft hvis han på en måte først mørk og så blir lys, da skinner han så mye sterkere. Men dette springer ut fra en analyse av at kong Henrik den fjerde svak fordi at han illegitim. Han har ikke den legitimiteten som skal til, den autoriteten som konge, og derfor ikke I oppløsning. Så Hal tenker at det han gjør at han på en måte adskiller seg fra den farsfiguren, sånn at han kan tre inn som en rettmessig arving og overraske alle mot slutten. Så på en måte kjernen i Henrik den fjerde prins Hal og hans på en måte, farsfigur, og spesielt som sagt at forholdet mellom prins Hal og Falstaff livsåren I dette stykket. Og det livsåren, absolutt. Det når jo et helt sånn fantastisk, dramatisk høydepunkt I akt 2, scene 4. For da bare for å sette syn, så jo da Falstaff og Hal på vertshuset Hogshead I London, I Eastcheap. Ja, det Boar's Head, det ikke det? Boar's Head, ja. Det var den beste produktplasseringen I litteraturhistorien akkurat. Jeg var plutselig I Harry Potter-universet. Men de på dette vertshuset I London, og så kommer det et bud som sier at prins Hal må innfinne seg på slottet I morgen tidlig, for kongen vil snakke med han. Og da sier Falstaff, du kommer til å få kjeft. La oss øve på denne scenen. Jeg kan være kongen, og så du deg selv. Og så skal vi spille ut denne audiensen hos kongen. Og resultatet det jo kanskje et av de mest
intense, gnistrende, dramatiske øyeblikkene. Det et fantastisk sånn metateatralt øyeblikk, fordi at de spiller da et lite skuespill for hverandre og seg selv, og i løpet av det skuespillet, så for det første så får du etablert at disse folka her, de kjenner hverandre. De nære. De kan etterligne hverandre. De kjenner hverandres måte å tenke og være på i verden. Men samtidig så det som iscenesettes, det på en måte det svike som Hal planlegger å gjøre mot Falstaff også. Fordi at når Falstaff da kongen, så begynner han å snakke om at men, du må komme, men du må for all del ta med deg Falstaff. Du kan kvitte deg med alle andre, men ikke med gode, tjukke, gamle, ærverdige Falstaff. Han må du ta med deg videre inn i æren. Og så fordi at hvis du kvitter deg med Falstaff, så kvitter du deg med verden. Ja. Banished Jack and Banished World. Banished Jack and Banished the World, riktig. Og da svarer prins Hal disse utrolig enkle, men mangetydige ordene. I do, I will. Ja. Veldig nifs, men Hal jo en nifsfigur. Det jo en annen berømt Hal, altså den fra liksom 2001, romme-Odysse. Så det noe et eller annet robotaktig ved Hal hele veien, synes jeg, på noe vis. Det kalkulerende. Han den beste spilleren, og også på den måten at han får jo ting skikkelig til, da. Mm. Gjennom hele veien. Men det jo et eller annet at du mister jo sympatien helt for han når han fornekter egentlig Falstaff på slutten. Og da sånn Henrik den fjerde, del 2 slutter jo med det. Ja. At prins Hal da endelig blitt konge. Han blitt Henrik den femte. Og Falstaff kjemte han frydefull, for nå tenkte at Nå skal vi endelig... Nå er kompisen min blitt konge. Skal vi cashe inn her? Er jo at han avviser ham fullstendig. Mm. Og vi vel, så vidt jeg vet, så vi litt samstemte i at Kong Henrik den femte et mye dårligere og kjedeligere stykke, nettopp fordi at det mangler jo Falstaff. Ja, altså rent historisk, altså teaterhistorisk, så kan det være så enkelt som at den som spiller Falstaff, og som rollen skrevet for, komikeren Will Kemp, som forlater Lord Chamberlains menn på et eller annet tidspunkt. Men samtidig så det her på en måte det spillet Hal holder på med i de Henrik den fjerde stykkene, det dreier seg om at han skal komme i den posisjonen der han kan bli den heltekongen som de tidlige stykkene tar for gitt at han er. Problemet bare at når han da avviser og forkaster Falstaff, så forkaster han også alt det som gjør at vi glad i ham og interessert i ham. Og du ikke så glad i Henrik den femte, som ikke heller... Nei, jeg synes jo på en måte det første handler jo veldig mye om ære, og egentlig det gjør hele den trilogien der da. Sånn at Hotspur jo den som, han snakker jo bare ære, og Hal sier jo også om han, denne opprøreren, at han den mest ærefulle av dem alle. Mens i det skuespillet, det stykket, så har jo Falstaff en sånn veldig berømt enetale om ære. Hva ære? Kan det liksom brukes til å reparere en arm? Nei. Hva det? Det bare et ord. Det luft. Det ingenting. Ære hadde han som døde sist onsdag. Hva har han nytt av det nå? Så han punkterer jo det greia der hele tiden. Og, Henspillet, rett og slett. Ja, nettopp. Ja. Sånn at hvis han skulle komme til å slippe til med noe sånt som det der i Henrik den femte, så ville på en måte liksom hele greia sett litt annerledes ut. Fordi her det jo også, Henrik den femte handler jo litt om at på en måte for å vaske seg for synden ved dette tronranet til faren, så drar han for å erobre Frankrike, egentlig. Alt en god strategi. Og det går med god strategi. Ja, der det også en veldig sånn lang etter tavle og noen greier i begynnelsen for å forklare hvorfor han gjør dette her. Men hele tiden så det spillet som jeg, noe av grunnen til at jeg ikke liker det at det har kanskje vært brukt i litt sånn filmatiseringene for eksempel understreker jo det liksom sånn der egentlig sjovinistiske da, altså engelsk nasjonalistiske aspektet, og så har det en eller annen sånn der grunnleggende så ser jeg på det som en form for, jeg tenker alltid på fotball når jeg ser det stykket. Du har for eksempel den der etterslaget ved Agincourt, den store hendelsen i stykket. Så det en oppsummering av at 10.000 franskmenn døde og 29 engelskmenn. Og det får meg til å tenke på han BBC-reporteren som leser liksom resultatene fra sånn championship etter hverandre. Sånn Leighton Orient 10.000.
1000 och ja. Så det är något med det som gör att jag ja alltså det är flott stycke och sånt och den mest berömda talen där är ju talen till Henrik den femte när på något sätt de ser att franskmännen kommer med Agincourt och de är 5 gånger så många. Og de mister litt motet, så snur han hele med å si at jo færre vi er, jo større ære for hver. Og det tenker jeg på en sånn prototypisk sånn team talk som alle kapteiner i fotball har. Da. Så han liksom en fotballkaptein, Henrik. Men jo, men samtidig da. Dette her er jo akkurat samme som skjer i Edvard den tredje, for så vidt. Ikke sant? Men i Edvard den tredje så det er greit. Men det Shakespeare gjør når han skriver disse Henrik den 4. Og Henrik den 5. Stykkene, er at han tar utgangspunkt i at alle tenker at Henrik den 5. Er høydepunktet i Englands historie, eventuelt før nå. Men ved hjelp av Falstaff-skikkelsen og den relasjonen mellom dem, og det at Falstaff blir en representant for alt det som gjør livet verdt å leve, og på en måte setter det opp i kontrast til det politiske spillet, så undergraver han ikke Hals legitimitet som konge, men som en person som vi er interessert i å heie på. Mm. Han gjerne se det, lage en patriotisk forestilling av Henrik den 5., der Hal er helten, ja. Men du kan også men det der, se det... Patriotisme er en skurks siste flyktested eller flyktested. Ja, ja, eller, ja. Men du kan også se det motsatt og se at ok, han vinner kanskje den store kampen, men han har tapt våre hjerter. For jeg greier ikke helt å lese. Jeg liksom litt sånn i team, ikke Henrik den 5. Det fullt mulig å lese den. Jeg hater ham. Det jo fullt mulig å lese den som en sympatisk figur. Det nesten alltid hos Shakespeare, den tvetydigheten. Men for meg så er han en krigshisser som prøver å rettferdiggjøre sitt eget sin egen altså, kongel på mulig at jeg tar farge av, jeg jobber jo liksom da i en menneskerettighetsorganisasjon, og dette er en mann som da han på en måte truer og plager de sivile, han henretter krigsfangene, han går til krig på et svært tvilsomt grunnlag, han vil vel kanskje bli dømt for aggresjon i den internasjonale straffedomstolen i Haag for den invasjonen av Frankrike. Så, ja. Og da skal det jo sies at Shakespeare er ikke blind for dette, for at han gir oss jo noen av de fineste scenene i Henrik den 5. Er jo når han plutselig, før den her kampen, slag i Agincourt, så går han inn og så viser han samtalen mellom soldater som sitter og gruer seg til kampen, ikke sant? Hvorfor skal vi dø for dette her, og er det egentlig en ferdig kamp? Og så kommer Henrik den 5. inn, og skal liksom, han er skjult, så han bare sitter og hører på det. Og han greier jo egentlig ikke å rettferdiggjøre det, så det er et veldig sånn fint blikk for de vanlige menneskene, som ikke, det er ikke bare her i historiespillene, at det kommer inn, det er noe som kan spore i mange spill, at Shakespeare ser de vanlige menneskene som offer. Og det er ikke bare det, men noe av det vi får vite i skuespillet også er jo hva han har gjort med vennene til Falstaff, ja. Etter at han kom til makten. Horen og løsgjengerne og hele den gjengen der, de er jo rydda vekk. Nå begynner vi å gå tom for tid. Vi har på en måte litt Henrik den 8. igjen. Det er 2/3 av det stykket Henrik den 8. som ikke er skrevet av Shakespeare, antagelig. Ja. Er det noe vi likevel kan si om det som et Shakespeare-stykke? Ikke egentlig. Altså, jeg tenker at noe av det som kan være interessant er jo... Ja, for det første så er jo dette her, det er jo veldig tett opp mot... Det er jo skrevet mye senere enn de andre stykkene, og det er tettere opp mot Shakespeare's eget tid, og det ender jo også litt sånn... Det ender med at... Jo, jeg kan si dronning Elisabeth blir født i løpet av dette stykket. Ja. Det som er interessant med det, sånn historisk, altså dette er altså skrevet lenge etterpå, 15 år etter, eller 14 år etter Henrik den 5. Det som er interessant med det er jo at det ikke er et maktkritisk stykke i det hele tatt. Det handler ikke om krig. Det er en diplomatisk fremstilling av nær fortid, der alle konflikter er tonet ned. Og det gjør også at det er mye mindre givende. Jeg har ikke sett det spilt, så det kan hende at det er noen kvaliteter ved det stykket som kommer ut i en teaterproduksjon, som jeg ikke ser på siden. Men først og fremst så slår det meg som en sånn... Hva skal vi si? Et sukk. Not with a bang, but with a whimper. Men det slutter derimot med et faktisk bang, for da at under en produksjon av Henrik den 8.
at en kanon ble fyrt av som en del av, produksjonen på The Globe, og da endte opp med å antenne halmtaket på The Globe. Og så hele The Globe brant ned. Og muligens var det det som gjorde at Shakespeare trakk seg tilbake fra teaterlivet. Og på den melankolske noten så skal vi takke for oss, Åge. Tusen takk for at du var med på denne samtalen. Veldig glad for at du tok deg tid. Marius, takk for laget. Takk. Og tusen takk for at du har følt med. Vi ses.